Dette synet fikk Se og Hørs sjefredaktør Ulf Arne Andersen til å sperre opp øynene torsdag 6. juli. Han skvatt til da han så en ubåt i Drammensfjorden fra hytta ved Holmsbu. Det har jeg aldri sett før. Man blir litt urolig når det er krig i Europa, og dette plutselig dukker opp i fjorden rett ved deg, sier han til Dagbladet. Ubåten går under navnet KNM Uthaug og tilhører Forsvaret. Oberstløytnant Vegard Nordstad Finnberg forklarer at dette var en øvelse, og at båten skal vise tilstedeværelse. Vanligvis seiler denne båten skjult som et strategisk våpen i Forsvaret, men det er også viktig å vise synlighet i alle deler av landet. Derfor seiler de nå oppdykket, sier han videre.